Yes, da er vi heldige med oss Aron Jonsson her på Mosfjellberg, rett utenfor Røykjavik. Dere har akkurat spilt 1-1 mot Grindavik. Ikke helt det resultatet dere så etter i dag. Nei, altså du ser det sikkert på spillene. Vi er ikke helt fornøyde med dette resultatet. Vi hadde jo håpet om å dra dette i land med 2-1, eller i hvert fall dra inn en seier på slutten. Men det ble sånn ikke i dag, dessverre. For det har vært en litt tøff start for dere. Dere er jo en av oppbruksfavorittene. Ja, vi har jo blitt meldt som opprykksfavoritt, men det er ikke noe jeg bryr meg om sånn sett. Men ja, de siste kampene har jo ikke gått helt på skinner for oss, og, men vi prøver bare å stå i det og komme sterkt tilbake. Du kom over fra Brann i Bergen før den sesongen. Hvordan skjedde den overgangen? Nei, altså, jeg hadde jo kontrakt der, og den gikk ut, og det var egentlig bare jeg ville prøve noe nytt, så det var egentlig bare det. Hvordan vil du vurdere nivået her på nivå 2 i Island i forhold til Norge da? Jeg synes det er veldig likt egentlig. Altså, de beste klubbene her er fullt på høyde med de beste der, kan jeg si. Og veien videre for en ung Aron, hvordan ser den ut? Nei, jeg har jo et håp om å bare spille masse i denne ligaen, vise hva jeg er god for, og ja, kanskje komme videre et eller annet sted, men vi får se. Men jeg trives veldig godt her. Det skjer jo mye i den plassen du har kommet til. Det er jo en av de plassene på Island der det vokser raskest med innbyggertall, og dere bygger også nå en ny stadion, så ja. Kan det bli spennende her fremover også? Ja, det kan bli veldig spennende. Da ønsker vi Aron lykke til med sesongen, og så får vi se om det blir best av deil neste år. Ja.